President. Det ikke hver dag vi greier å få i gang en forsvarspolitisk debatt i denne salen, ei heller å få det i gang blant pressen i Norge. Og for så vidt ikke helt spesielt for Norge heller. Forsvarsdebatt har ikke vært veldig høyt på agendaen i det siste. Derfor vil jeg takke representanten Gustavsen for at du brakte det på bane i dag, med også en veldig mange gode poeng som ble brakt på bane under innlegget. Statsrådens innlegg ga også veldig mye positive signaler i forhold til hva Norges syn på nye konsepter, NATOs nye strategiske konsept, vil være. Og jeg tror nok at vi står overfor ganske store utfordringer når vi skal prøve å få konseptet til å reflektere noe av det som vi har på agendaen, og da tenker jeg særlig på nordområdene. Vi har jo forsøkt, har jo hatt gleden av å være i denne etaten i mange år. Vi har forsøkt gjennom mange ganger å poengtere betydningen av nordområdene. Og jeg husker godt da jeg kom til hovedkvarteret i Ramstein i 1999, så oppfattet jeg ikke kartet over NATO en gang når hele Norge. Det sluttet ved Trondheim. Det tok bare 2 uker å få det på plass, men likevel. Det en form for motvilje å tro at vi har spesielle konfliktområder i nord. Mange tror at sørlige delen av Middelhavet vel så konfliktfylt. Når representanten Kristiansen og likeledes statsråden poengterer betydningen av det her, så støtter jeg det, og jeg synes vi må være ganske idérik når vi skal fremsette betydningen av at vi skal ha fokus på nordområdene. NATO hadde vært blitt 60 år, og det ikke tvil om at alliansen en suksesshistorie. Det skal ikke mye fantasi til å tenke seg at den perioden vi har vært igjennom kunne ha vært helt annerledes uten at vi har hatt den relativt sterke NATO-alliansen igjennom den kalde krigen. Ved murens fall så var det mange som trodde at nå må NATO opphøre. Nå har ikke NATO noen plass lenger. Og jeg husker jeg var på vei til et NATO-møte i Amsterdam like etter at muren hadde falt, og da husker jeg at drosjesjåføren sa: Jeg så glad for at min sønn skal vokse opp i en fredelig verden. Ja, tenkte jeg, det godt å være optimistisk, men jeg har ikke noe særlig tro på det. Vel, vi har greid å bevare freden i Europa, takket være NATO, men ikke minst også takket være EU, som representanten Gustavsen var inne på. Så det ble litt pris på at det ble også sagt i denne salen. Jeg hadde da gleden å være i NATO-stilling når det nye konseptet ble laget i 1999, og vi skulle omsette det fra et strategisk konsept til et konsept for de militære styrkene. Og det var en rimelig stor utfordring, fordi at trusselen var ikke den den hadde vært før, og hva skulle du bruke styrkene til. Og da var nettopp fokusen på det som fortsatt tema i dag, det operasjoner utenfor kjerneområdene av NATO. Der du skal bidra til å løse en konflikt, der du skal skape fred. Og det var særlig poenget med å skape fred som ble hovedpoenget for oss, og som vi også la inn i de militære øvelsene som skulle gjennomføres. For med NATOs militære kapasitet så var det den gangen, og for så vidt i dag også, ikke noe en stor konkurrent, eller det ikke noe stor fare for at du vil tape en militær konflikt. Men å skape fred, det vesentlig vanskeligere. Og da må jeg få lov å si at det ikke alle som har vært på verdensarenaen og prøver å skape fred, som har tenkt igjennom problematikken fra du vinner en militær konfliktsituasjon til du har skapt fred. For den vesentlig vanskeligere. Gustavsen var inne på artikkel 5 og at det må få større betydning. Jeg tror det veldig vanskelig at det skal få større betydning, men at det må være kjernen i NATO heller ikke noe tvil om. Unnskyld. Og så var Gustavsen også inne på at vi burde se på utvidelser. Jeg meget skeptisk til at vi skal gå noe særlig lenger i utvidelser av NATO i øyeblikket. Det vil fort skape konflikter. Tenk oss til om Georgia hadde vært medlem av NATO da konflikten dukket opp der. Og vi skal være særs tilbakeholden.
Fogh Rasmussen sa at alliansen kommer til å måtte bli et forum for konstellasjoner i verdensomspennende sikkerhetsspørsmål. Så det han har lagt vekt på i sitt foredrag i München nå i vinter, det tyder mye på at alliansen nok kommer til å håndtere mer konflikter utenfor landegrensene av NATO-alliansen enn innenfor. Takk.